I denne videoen skal vi kort og greit gå gjennom noen av innstillingene til Photoshop. Vi begynner med å klikke på Edit, gå deretter hele veien ned til Preferences, og gå deretter til General. Her finner vi innstillingene som bygger opp Photoshop. Jeg vil kun gå grovt gjennom disse og trekke frem de viktigste punktene du trenger å vite om, og eventuelt forandre. På første siden finner vi generelle innstillinger. Og det første du bør se på er Image Interpolation, som handler om hvordan Photoshop forandrer en bildestørrelse. Og siden du aldri bør gjøre et bilde større enn det faktisk er, så blir det naturlig å velge det som heter Bicubic Sharper, som er best når du skal gjøre et bilde mindre. Og det er stort sett mindre du kommer til å gjøre bildene dine, hvis du har tenkt å forandre størrelsen på deg. For eksempel om du skal laste opp på Facebook, Flickr eller noe sånt som det. Så vi velger den. Hvis vi velger Interface, kan du velge utseende på Photoshop. Jeg har i min versjon gjort Photoshop noe mørkere, da jeg foretrekker å ha det litt mørkt, men dette kan være veldig individuelt fra person til person. Men for å forandre fargen trykker du bare på Color, og velger deretter Custom, og så velger du fargen din. Her. Under File Handling er det en viktig innstilling du bør se nærmere på, og det er der det står Maximize PSD og PSB File Compatibility. Dette handler om du vil at fil du lagrer skal være kompatibel med eldre versjoner av Photoshop. Her vil jeg anbefale deg å ha det på Ask eller Never. For stort sett så, ja, hvis du noen gang skal lagre et PSD-format, og skal sende det til en annen person som har en eldre versjon av Photoshop, så kan du heller den ene gangen lagre det i riktig format, enn at du hver eneste gang skal gjøre det. Hvis vi går videre til Performance, så kan vi i dette vinduet velge hvor mye av PC-ens tilgjengelige RAM som skal brukes i Photoshop. Her ville jeg valgt 80 eller 90%, så vi drar denne hele veien opp til 80, sånn. På siden av den har vi noe som heter History States. Dette handler om hvor mye Photoshop skal huske av det du gjør. Altså, når du noen gang velger å gå tilbake i tid, hvor langt tilbake vi skal kunne gå. På min datamaskin har jeg valgt 50, som et relativt høyt tall. Dette kan gjøre at PC-en din går noe saktere, så da blir det igjen ganske individuelt. Men har du en litt ny datamaskin, så vil jeg anbefale deg å ha den på 50. Ikke forandre denne innstillingen, den bør være på 4. Ikke spør meg hvorfor, men den bør være på 4, for det kan klusse opp Photoshop ganske mye. Og så har vi noe som heter Enable OpenGL Drawing. Og den bør være på så lenge ditt grafikkort eller skjermkort støtter det. Kort oppsummert, kjører Photoshop mye glattere når du har OpenGL på. Så kommer vi til Cursor. Her kan en velge hvor nøyaktig størrelsen for eksempel skal være når du bruker verktøyet Brush. Her vil jeg anbefale deg å velge full størrelse. Da blir det mye lettere å på forhånd forutse hvor pensel faktisk vil male. På siden har vi mulighet til å velge hvordan de andre verktøyene skal se ut. Personlig foretrekker jeg presis, men gjennom denne videoen her så kommer jeg ha den på standard. Og det var egentlig alt jeg skulle ta for meg i Preferences. Vi fortsetter i neste video.